har vi sett litt på hva juss er, og gå litt mer inn på det med idrett og juss, altså hvilken type juss er det som har den sammenhengen med idrett, at vi kaller det idrettsjuss. Jeg har tatt, jeg har brukt i hvert fall noen år litt fra den saken her, og så har jeg fylt på etter hvert, så har jeg fylt på litt nytt også. Er det noen som kjenner til den saken? Det er også en sak som gikk på det at Stabæk skulle selge en spiller til Vålerenga. Og samtidig som de solgte den spilleren, så inngikk de en opsjon, altså en rett til å kjøpe en spiller, som han er Herman Stengel. Og det har versert jo i flere, eller i hvert fall en ganske lang tid før det kom opp på domstolene. Er det noen som husker hva saken gikk ut på? Og som på en måte var kjernen i saken? Det var ikke han Gunnarsson som egentlig hadde kjøpt den fra Nancy, tror jeg, og sånn. Ja. Og så hadde han på en måte krav om en viss prosentandel av den neste overgangssummen. Ja. Så derfor så sa de på en måte at det var Stengel som kostet 4 millioner. Ja, eller sagt på en annen måte, så var det det som var vurderingstema i saken, et av dem i hvert fall. Om det var sånn at de gjorde det fordi at de skulle få ned prisen på han Gunnarsson, fordi at de da kunne betale mindre til den franske klubben. Var det Solbakken involvert der også? Ja, det kan man hende. Det var noe man ikke var kjent med avtalen nå. Stenger visste ikke om det på lovet av juridiske... Ja. Nei. Det var litt sånn diskusjon om det, og det... Der kom det vel fram noe som jeg synes var litt sånn snurrig da. Det var flere ting som jeg synes var litt sånn... Altså det er veldig mye ting, grunnen til at jeg tar den her saken der, er at det er mye forskjellige ting i den saken da. Det er ikke bare det kjernespørsmålet der, men det er det som du nevnte nå for eksempel, at ved den opsjonsavtalen her så var det ikke sånn at... Så kom det fram det at han Stengel og han faren hans hadde vel kanskje fått sånn halvveis vite om det på forhånd og et eller annet rundt det, men agenten visste om det. Og da kom det vel frem i domstolen også at en spiller som regel følger agentens råd da. For det var jo vurderingen der, var om er dette en opsjonsavtale som er verdt så veldig mye? For det er jo, har man rett til, for det er jo ikke sånn i fotball at man har rett til å kjøpe en spiller. Det er jo bare et sånt uttrykk som jeg bruker, det er jo det at en spiller skriver jo en kontrakt med den nye klubben. Det er jo spilleren på en måte som skal bestemme hvor han skal jobbe hvis klubben er interessert. Da. Så, og det at de sa også i den dommen da, at det hadde ikke så stor, eller det virket sånn, det hadde ikke så stor betydning om han visste om det, fordi at agenten visste om det, og han fulgte vanligvis agentens råd, da. Det synes jeg høres litt... Ja, det kan godt hende at det er sånn, men... Så det var jo noe en ting. Er det flere sånne ting i denne saken her? Juridiske problemstillinger? Ja, altså de betalte jo faktisk Nancy penger en del. Så de gjorde, fikk jo på en måte et forlik eller ble enige med dem da. Selv om de mente jo for så vidt, og det mente jo domstolen etterpå også, at denne betalingen for han Gunnarsson, det var den som de hadde fastsatt. Det var vel 1 million på den. Men de betalte mer enn det de skulle utifra det til den franske klubben da. Men det er jo en del av det, ja. Men Nancy hadde jo ikke vurdert verdien av Gunnarsson til høyere enn 1 million uansett. Nei. Så der fikk jo det de skulle få. Ja, jeg lurer på om de faktisk fikk mer også. Ja, jeg vet ikke. Men de hadde ikke reknet at det hadde vært 5 million. Nei, det hadde ikke. Og det var mye av det den rettssaken gikk på, hvor mye han Gunnarsson var verdt.
kanskje ikke hvor mye den opsjonen til han Stengel har vært, så det også er en vurderingstema da. Så. Men det er ikke hvor mye den har vært, det er for så vidt ikke så veldig sånn juridisk spørsmål, men det juridiske spørsmålet her er jo hva gikk egentlig denne avtalen ut på? Gikk den egentlig ut på bare å få han Gunnarsson til Vålerenga, eller var det også en mye, altså egentlig en mer sentral del av den avtalen at man skulle inngå en opsjonsavtale på Herman Stengel, for det var jo det man betalte mest for da. Så det var en. Men de ble jo fullt frifunnet, alle de involverte der. Noe andre, men er det noen andre sånn type spørsmål? Det står litt sånn hint oppi der for så vidt rundt dette. Nei, så det er jo det er en problemstilling i seg selv da, rundt dette med, og det er jo litt hvem som skal inngå avtaler på en måte innen idretten. Altså det, en avtale med en spiller er jo først og fremst med spilleren og ikke med den klubben som han er i, selv om det, de må være involvert så lenge den, de har kontrakt på vedkommende. Ja. Ja, det var en av de tingene jeg tenkte på. Det er jo en, nå at de involverte der har krevet erstatning også. Og det er jo også et juridisk spørsmål da. For urett, på en måte urettmessig forfølgelse da, kan man si. Og så var det en annen sak her. Nå er vi egentlig mest inne på de sivilrettslige, eller altså de alminnelige reglene i samfunnet. Men det var en sånn, mer sånn idrettsspesifikk regel som står litt om egentlig her. Det var noe av det som kom inn litt tidlig i saken da. For at det var jo oppe i NFF, i fotballforbundet, og spørsmål om å straffe de involverte her etter de internrettslige, altså de foreningsinterne reglene i fotballforbundet. Når det gjaldt Inge André Olsen, så ble det sånn klart at det kunne det ikke. Er det noen som vet grunnen til det? Ja, det har egentlig vært en sånn, det har ikke vært det som er mest omtalt i den saken her, men grunnen til det var at Inge André Olsen, han var ikke medlem i Stabæk på det tidspunktet som den saken var. Han var ansatt der, men han var ikke medlem. Og de reglene, og det gjelder jo for NFFs regler som for idrettens regler mer sånn generelt, så er det jo, det var jo det avtaleforholdet jeg snakket om litt i sted, altså at når man er medlem i klubben, så må godta man på en måte at man er der. Og de reglene her, det står jo også for de straffereglene, at det gjelder for medlemmer, og for så vidt, det skal vi komme litt inn på etterpå, enkelte andre som deltar på arrangementer i regi av idrettsforbundet, men ikke for ansatte, og da, så han var ikke omfattet av de reglene i det hele tatt. Da. Ja. Han ville vel sannsynligvis ikke det etter hvert som de ble frifunnet i den andre saken. Da. Men det ble jo, før den saken kom opp i domstolene, så ble dette her klart at han ikke kunne dømmes etter de reglene, fordi at han var ikke medlem da, i seg selv. Men det er en sånn sak som er litt sånn artig å google, og hvis man har lyst til å tenke litt sånn idrettsjuridisk, så er det veldig mye i den saken der da. Så det er jo en tragisk sak selvfølgelig for de som er involvert der, men sånn idrettsjuridisk så er det en litt sånn artig sak egentlig. Men litt med hva er idrettsjus? Jeg har jo lett litt om folk som har sagt noe om det. Det er egentlig skrevet veldig mye mer om idrettsjus og sånn i Sverige, særlig i Sverige, men også i Danmark.
rundt forskjellige sånne idrettsjuridiske problemstillinger. Blant annet fordi at de har en sånn idrettsjuridisk forening, det har vi i Norge også, men i Sverige og Danmark så utgir de et sånt tidsskrift en gang i året, hvor det kommer inn en del sånne artikler, og den han Christer Malmsten, som er svensk, han har skrevet i den skriftserien da, som er den idrettsjuridiske foreningen i Sverige gir ut da. Litt, så der har han skrevet litt om hva det er idrettsjuss, hva han mener egentlig idrettsjuss er da. Og han skiller mellom det han kaller idrettsjuridikk da, eller idrettsjuss, og det som han kaller idrettsrelatert jus, tar det på norsk. Men som med idrettsjuss mener da idrettens interne normsystem, altså typisk de reglene som står i dette heftet her, og forskjellige typer lover som spesielt retter seg mot idretten. De har vi ikke sånn grusomt mange av, egentlig. Vi har noen, blant annet så er det noen spesielle bestemmelser i merverdiavgiftsloven som gjelder bare for idrett. Men det er ikke så veldig mange, egentlig det. Og så er det domsavgjørelser om idrettslig virksomhet. Altså han, idrettsjus forstår han, etter det jeg forstår, så jeg oppfatter begrepet, så forstår han det ganske sånn snevert, egentlig, sånn at det er veldig direkte knyttet til idrett. Men som kalles idrettsrelatert jus, er mer sånn alminnelig lovstiftning, lagstiftning, altså lovgivning, når den brukes på idretten. Og jeg har på en måte forstått begge deler som idrettsjus, så begge deler vil bli tatt opp her. Men det kan være egentlig litt greit med det skillet der, for så vidt, som for tanken, men vi bruker nå idrettsjus om begge deler. Vi går litt inn på idrettens interne regelsett. Jeg tok den saken, den var rett, eller i november. Er det noen som husker den? Det var en kvalifiseringskamp mellom Mjøndalen og Brann. Og så var det noen tilskuere som kastet fyrverkeri inn på banen. Og så står det der at det kan gi bøter både til Mjøndalen og Brann på grunn av det. Det er bøter i henhold til idrettens interne normsystem. Det står en egen bestemmelse om akkurat den typen ting i straffebestemmelsene i denne loven her. For det er, og det som er litt sånn spesielt der, er det at i sånne tilfeller der så kan klubbene straffes, selv om det for så vidt ikke er klubbene som har gjort denne forseelsen, eller hva vi skal kalle det. Så det er en egen bestemmelse om tribunevold og annen alvorlig tilfelle av bråk og uorden i tilknytning til et idrettsarrangement. Da kan idrettslag og andre organisasjonsledd som har ansvar eller deltar i arrangementet ilegge straff. Står i 11.4 annet ledd. Så det betyr at ikke bare de som arrangerer, men også tilreisende klubb da, i dette tilfellet her, kan straffes i sånne tilfeller. Ja. Når du har fått bøt, ja. Hvem tar det? Ja, de betaler vel til NIF da, sentralt. Ja, de styrer at du var klar for bøter, for da får du ikke penger av telefonen, eller? Altså, sånn er det jo litt med bøter da. Altså, det er jo sånn med parkeringsselskaper og sånt også, det at i og for seg så er du jo glad for å få inn penger da. Men på en annen side så tror jeg ikke, så tror jeg NIF som og fotballforbundet og sånt er mye mer glad for at disse forskjellelsene ikke skjer enn at de får inn bøter da. Hvis vi kan si det på den måten. Hæ? Det er ganske mange gir da. Det er ganske? Det er ganske
Ja, det, ja, sånt kan man jo diskutere da, for så vidt. Det skal ikke jeg ha så veldig mye mening om da. Men det, poenget med bøtene er jo for å unngå den typen hendelser da. Det kan du så. Ja, det er ja, er altså det kan jeg jo være for så vidt litt enig i, men det er jo sånn at det man kan tenke på er at hvis man ikke hadde hatt regler om det i det hele tatt, så hadde det kanskje vært mindre fokus generelt, for eksempel i dette tilfellet er på hvordan publikum på for eksempel fotballkamper oppfører seg. Så reglene kan virke litt mer sånn preventivt, mer sånn generelt enn kanskje det akkurat det at du får en bot sånn, hvor mye hjelper det for Mjøndalen og Brann for akkurat dem, men at det at man har regler rundt det og det at man kan få bøter hvis man hvis det skjer et eller annet sånt, kan virke litt mer sånn allmenn preventivt, som man gjerne kaller det, altså at folk har mer og klubben og sånn har mer fokus på den delen da. Så det må jo være det som er hovedhensikten bak den typen regler da. NIFs lov er jo den altså der står veldig mye av hovedbestemmelsen, og det er det som er først i dette heftet her. Så står det noen andre regler her. Vi kommer inn på en del av dem. Blant annet så står det såkalte lovnormer, som er sånne normer som NIF har fastsatt, og som andre organisasjonsledd må ha sine regler i henhold til. For eksempel står det en lovnorm for idrettslag, så skal det være loven. Det er jo ikke egentlig en lov, da, men altså det skal være reglene for idrettslaget. Da. Og så har vi blant annet regler om navn på idrettslag, står også der. Det skal vi også komme litt inn på. Grunnlaget for idrettens interne normsystem, det har jeg sagt litt om da. Det er jo egentlig det at det er inngått på en måte en avtale mellom de som omfattes av dette systemet og NIF, ved at man melder seg inn i idrettslag og skal være en del av NIF-systemet, at man godtar at disse normene, eller disse lovene, som de kaller det, gjelder for dem da. Jeg har snakket litt om anvendelse av det med juridisk metode og sånt på disse reglene, ja. Ja, det er litt spørsmål hva du egentlig mener med det spørsmålet der. Altså, det er forskjellige regler i forskjellige, altså det er interne norske regler som man har hatt og som vil bli endret nå via de nye reglene. Så har vi internasjonale regler som du er inne på, men så har vi jo også det at fotballagenter som alle andre er omfattet av de alminnelige reglene i samfunnet for inngåelse av avtaler for eksempel. Og hva tenker du denne debatten direkte kan være litt om at det mangler et regler der på helsegjøringen? Ja, og det er jo det som man skal få på plass mer av. Altså, de skal i hvert fall endres da. Jeg har ikke satt meg så voldsomt inn i det, så jeg er egentlig litt spent på om han kjenner kommer her og hører på han da også. Men det er i hvert fall en endring i det regelverket. Skulle den nye regelverket være lettere? Jo, det skal ikke, sånn i norske der, så vil denne lisensordningen bli borte da. Så på en måte så er det lettere å gjøre det, men på den andre siden så jeg litt på at jeg var hvertfall bare så vidt inn på den siden til fotballforbundet hvor det sto litt om de nye reglene, om det er en innskjerping eller om hva det er i forhold til de gamle, det er jeg faktisk ikke helt sikker på, men det skal jo være et regelverk rundt det fremdeles da. Ja. Kan de gi dem sanksjoner, eller kan de gi dem sanksjoner?
Ja, jeg tror de har sanksjonsmuligheter også. Det tror jeg de har, ja. Og fotballforbundet har jo tidligere hatt, eller har jo fremdeles et eget regelverk rundt hva en agent kan gjøre og ikke kan gjøre, da. Ja, det husker jeg faktisk ikke helt hvordan var med det, men de har et regelverk rundt hva man kan gjøre og ikke kan gjøre som en agent, da. Men samler gjerne opp en del spørsmål rundt det til han kjenner kommer, så skal vi... Det er ikke, som dere sikkert skjønte nå, det er ikke helt mitt spesialområde. Det som ofte, og det er litt som vi var inne på nå, så som kommer opp, er jo det at er disse reglene relevante? Hvem gjelder det egentlig for, da? Og det må man vurdere. Det står en del om her, da, blant annet med straffebestemmelsen og dopingbestemmelsen og hvem de gjelder for. Så det er sånne ting som man hele tiden må vurdere. Og det har vi gitt en del oppgaver om, egentlig, rundt det, for at man skal kunne se de reglene. Og det er litt av det som står i den bestemmelsen her, i det heftet, mener jeg. Og det er loven, som sagt, som vi i veldig stor grad forholder oss til. Og så er det lovnormene skal vi se på litt. Særlig kanskje for idrettslag. Og så er det noen av de forskriftene som vi vil komme inn på. Blant annet så er en av de forskriftene navnet på idrettslag, da. Men veldig mye av det som vi kommer til å snakke om er rundt denne loven, da, som står først der. Kanskje bare gjøre noe til, bare til å bla litt fort gjennom den loven, bare sånn, og vi ser sånn cirka hva det går ut på, hvordan den er bygd opp. Først der så er det en del sånne innledende bestemmelser. Det står først der litt om hva NIF er, og myndigheter, hvem som er den høyeste myndigheten i NIF og sånne ting. Og så står det om formål, og så står det i 1.4 der, som egentlig er en litt sånn sentral bestemmelse om selvdømme innen idretten, som går på det at så langt som det er mulig, så skal konflikter og sånt innen idretten på en måte holdes innenfor idretten, altså at de skal løses der via de idrettslige organene. Så litt om endring og sånne ting. Så er det i kapittel 2 en del felles bestemmelser for samtlige organisasjonsledd. Og her står jo blant annet regler om kjønnsfordeling. Det var noen som var litt inne på her før, som gjelder i styrende organer. Forskjellig, så står det i tillegg en del forskjellige sånne valgbarhetsregler, og når man er vedtaksfører. Og i 2.8 så står en av de ganske få sånne forvaltningsregler som vi har der, om inhabilitet, altså hvem som kan fatte beslutninger, og spørsmål om hvis man har et nært forhold til den som beslutningen rammer, om man da skal tre til side og la andre fatte beslutninger, da, eller vurdere saken. Årsmøte og stemmegivning og litt sånne forskjellige ting. Og i kapittel 3-4 så står det om idrettstinget og idrettsstyret, altså de styrende og bestemmende organene innen NIF. Og så står det fra 5-10, så står det om de forskjellige organisasjonsleddene i NIF. Altså om idrettskretser, om særforbund, om særkretser, idrettsråd, bedriftsidrett, og da i kapittel 10 om idrettslag.
Vi skal ha litt om om selve den organiseringen og sånn neste gang, og mest da om dette med idrettslag da, og reglene rundt det. Så i kapittel 11 så kommer straffebestemmelser. Jeg nevnte dem om det var relevant, altså hvem gjelder det for. I paragraf 11.3 så står virkeområdet, og der ser man i A der at det er medlemmer av idrettslag som er som det gjelder for, men så er det en del andre, de som deltar på lag som representerer altså organisasjonsledd i NIF, altså forskjellige sånne representasjonslag, landslag, sånne ting. Og også det der, enhver som deltar på stevner eller andre idrettsarrangementer som arrangeres av et organisasjonsledd innenfor NIF. For eksempel da, som et organisasjonsledd er jo et idrettslag da. Deltar man på et stevne arrangert av et idrettslag uten å være medlem av et idrettslag, så er man i prinsippet da omfattet av disse her straffebestemmelsene i idretten. I kapittel 12 er det for så vidt også på sett og vis straffebestemmelser, men det er tatt ut egne bestemmelser om doping, og de står der. Det er litt sånn her, de skiller seg jo litt for at det gjelder doping, det gjelder noe annet enn det de andre reglene gjelder, men det skiller seg også litt fra de alminnelige reglene når det gjelder skyldkrav og litt sånne ting. Kapittel 13 og 14, der er det i 13 en del sånne bestemmelser om avtaler mellom idretten og næringslivet, som blant annet, hvis vi ser på 13.2 der, går litt ut på dette her at idretten skal beholde sin frie stilling og ikke skal være avhengig av andre, sånn at ikke andre enn medlemmer og sånn, at det skal være medlemsstyrt, at ikke andre skal komme inn og bestemme over idretten. Og så er det markeds- og rettighetsbestemmelser i kapittel 14. Og mye av det som står der er jo grunnlaget for om idrettsutøvere og sånn kan inngå sponsoravtaler og sånne ting. For har de rettighetene til å inngå denne sponsoravtalen, altså har de på en måte rettigheten til seg selv og bruke den verdien som vedkommende har som idrettsutøver, og bruke den til å få inn penger da, eller bruke den i kommersiell sammenheng, som man gjerne sier da. Sånn som kanskje skjønte, så ville 10, 11, 12, 13 og 14, de kapitlene, de vil vi gå sånn relativt grundig gjennom. Bare nevner dette med basislovnummer. Jeg sa det så vidt i sted også, at det er vedtatt sånne lovnormer som da skal gjelde, altså når du stifter et idrettslag for eksempel, som jeg hadde tenkt at vi skulle prøve å gjøre, sånn, litt på listen, da, men allikevel, så må det idrettslaget ha regler, interne regler, som er like som en lovnorm som er bestemt av idrettsstyret. Vi kan for så vidt etter hvert gjøre endringer som gjør at de... At reglene presiserer og gir bestemmelser om ting som ikke står i lovnormen, men de kan ikke ha noen bestemmelser som strider mot lovnormen. Eller for sånn helt generelt kan de ikke ha bestemmelser som strider mot noe som NIF har fastsatt i sin lov. Da. Bare nevne de tingene her, at forholdet mellom NIFs regler og andres regler, det er viktig å være oppmerksom på da, at hvis alminnelig lovgivning sier noe annet enn NIFs regler, eller hvis NIFs regler da er i strid med den alminnelige lovgivningen, så kommer den alminnelige lovgivningen foran. Det er helt opplagt. Når det gjelder NIFs regler og et særforbundsregler eller et idrettslagsregler, så er det sånn, det var jo sånn som jeg sa på den forrige, når jeg hadde den forrige foilen oppe, at
at særforbund, andre og idrettslag og andre organisasjonsledd, de må ha regler som innenfor NIFs regler. Så hvis de strider mot NIFs regler, så går NIFs regler foran. Og så det forhold mellom nasjonale og internasjonale idrettslige regler. Der har vi ikke noen generelle idrettslige vi har ikke noe generelt noe internasjonalt idrettsforbund. Det har vi ikke. Så først og fremst så vil det være spørsmål for særforbundene. Hva hvis de nasjonale reglene som gjelder fra NIF strider mot de internasjonale reglene? Det kan være fotballforbundene for eksempel. Da har UEFA gitt noen regler som strider mot de NIF-reglene. Sånn at hvis de fulgte de UEFA-reglene, så brøt de NIF-reglene. Hva skal de gjøre da? Det er vanskelig å si. Altså, etter norsk interne retten her, så skal jo egentlig NIFs regler gå foran da. Så svaret er vel egentlig at skal de være en del av norsk idrett, så må de følge NIFs regler. Men på den andre siden, så for å delta i de internasjonale konkurransene og sånt i regi av UEFA og sånn, ja, så må det jo være der også. Så det er jo litt sånn her valgmulighet der. Som regel så tror jeg det løser seg med at man snakker litt sammen, og kanskje at NIFs regler eventuelt da man kan endre seg eller et eller annet sånt da. Men det er nesten, hvis det kommer på spissen der, så er det nesten uløselige problem da. Altså da må man på en måte velge, er man del av norsk idrett, og da at man ikke kanskje nødvendigvis kan være en del av den internasjonale idretten og konkurransene der, og da ja, det er vanskelig. Det er ikke noe klart svar på hva man bør gjøre da, uten at man må prøve å komme til enighet da. Jeg vet ikke om dere, når var den fra egentlig? Ja, september. Nå fulgte med på det var jo mye spørsmål om Northug skulle være med på landslaget. Og det ble han jo til slutt i år. Men da skal Skiforbundet ha sagt at neste år så skal det være vanskeligere det å ha den der avtalen med Coop og profilere Coop i landslagsmessige sammenhenger da. Er det noen som har sett eller fulgt litt med på det? Og det er jo de idrettslige reglene egentlig som er spørsmålet her. Og det er vel ikke sånn, altså i hovedsak så er det et særforbund, eller altså særforbundene som for så vidt har rettighetene, sånn markedsrettighetene og sånn, det står her i kapittel 14 nå. Men at de kan, for så vidt kan gi en tillatelse til en utøver til å inngå individuelle sponsoravtaler da. Så jeg tror nok at idrettsforbundene sånn sett, når de stiller sånne type krav om forholdet hans til Coop og sånn, så er det nok innenfor det som de kan bestemme så lenge han skal være med på et landslag som er under Skiforbundet da. Men der er en advokat som har uttalt seg litt rundt det, og han mener at dette her kan være i strid med sivilrettslige eller de alminnelige reglene i samfunnet da. Nå leste jeg nedover der, og jeg er litt sånn, jeg er ikke helt overbevist om at det han sier der da, så han viser til mer sånn alminnelige konkurransemessige regler og litt sånn. Så, men det er i hvert fall et eksempel på det der, at her er det en vurdering av om de interne idrettslige reglene er i strid med de mer alminnelige reglene da. Han mener jo da at de på en måte binder Northug for mye da. Det er det. Han viste ikke så veldig mye til noen konkrete bestemmelser som skulle tilsi da, men Uh,
Det var litt om de interne idrettslige reglene. Så tenkte bare jeg skulle si bitte litt grann om regler, mer sånn alminnelige regler som kommer til anvendelse på idretten. Det er litt, litt eldre sak der, men jeg synes den er litt sånn morsom. Da. For det er Cecilia Brekkhus da, som har jo, som kanskje man vet, så bor jo hun i Tyskland. Og så har det vært en, tydeligvis en sånn, diskusjon med skatteetaten hvor hun skal betale skatten. Da. Om hun er utflyttet fra Norge, eller om hun er bosatt i Tyskland, går vel den der vurderingen på. Da. Og, men det er det hun sier der, at det er veldig morsomt at de skal ha alle pengene mine, selv om jeg ikke kan bokse her, sier hun. Jeg vet ikke om det var det som akkurat saken gikk ut på. I så fall så vil det være en ganske forferdelig sak da, hvis skatteetaten skal ha alle pengene hennes. Men det er jo et spørsmål, altså, det er jo skattebestemmelser, og et eksempel da, på den skattebestemmelsen burde i forhold til en idrettsutøver. Da. Andre lover som har betydning for idretten er, ja, det er jo skatteloven som jeg har satt først der. Så har vi egne bestemmelser om artistskatt, som det er et eksempel på sånne ting som er egentlig litt mer sånn idrettsspesifikke, da, for det gjelder for idrettsutøvere og andre artister, holdt jeg på å si. Da. Idrettsutøvere er definert på en måte som artister i den loven der. Og gjelder for da for norske, for utenlandske idrettsutøvere som er i Norge og utøver idrettsaktivitet her. Merverdisloven, aksjeloven skal vi være, det skal vi ta litt grann om. Neste gang skal vi se litt på aksjeselskapet, hva det egentlig er for noe, i forhold til hva en forening er for noe. Arbeidsmiljøloven har vi jo vært litt inne på her. Varemerkeloven, den kommer jo inn også i forbindelse med dette med sponsoravtaler og hvem har rettigheter til forskjellige ting og sånn. Avtaleloven, den gjelder jo veldig generelt, så den skal vi ta en del om. Straffeloven, den gjelder jo på siden, eller hva skal vi si, den gjelder jo også i tillegg til idrettens egne straffebestemmelser, så det kan være et spørsmål om man går såpass langt innen idretten at man også kan straffes etter de vanlige reglene. Det har jo vært en del saker hvor for eksempel spillere har utøvd vold, da, hvis jeg kan si det, på banen, og det har kanskje gått så langt at det også har blitt spørsmål om de kan straffes etter de alminnelige straffebestemmelsene. Ferieloven og likestillingslov, plan- og bygningslov, masse lover som kan anvendes innen idretten. Da. Det er ikke alle de lovene her vi kommer inn på, men ja, et stort flertall av de som står her i hvert fall skal vi komme litt inn på. Jeg tenkte jeg skulle si litt grann om oppgaveteknikk. Men jeg tror jeg skal si veldig lite om det, egentlig. Jeg tror jeg heller gjør det sånn at det kan dere kikke på litt selv, det som står her nå. Men jeg har tatt eksempler fra noen eksamensoppgaver som jeg har lagt på foilen her. Det første er en teoretisk oppgave. Og det andre er en praktisk oppgave. Jeg valgte noen som er litt sånn korte. Og jeg lurte på om dere kunne kikke litt på det til i morgen, så kan vi jo se litt mer på det der. Ta så bruk, selv på den oppgaven der, så kan dere ta så prøve å finne frem til de dopingreglene og se om hvilken bestemmelse som sier noe om hun Lene der har brutt dopingbestemmelsene, og litt om kikke hvor det står noe om hva slags straff hun eventuelt skal få. Høres det greit ut, eller? Og så har jeg satt opp egentlig mye lekse til morgen. Da. Det er
I morgen så skal vi gå litt gjennom dette med organisasjonsstrukturen i norsk idrett og idrettslag spesielt, og det står det om i kapittel 1 og 2 i denne boka her. Det er ganske mange sider. Dere får jo, det er vel kanskje mest realistisk at dere går ganske fort gjennom det. Det har i hvert fall vært veldig fint om dere gjorde det sånn at dere ser litt på hva det går i. Og så er det tre sider i artikkelsamlingen som sier litt, som har litt om sånn foretaksrett, som det også kunne vært fint om dere så på. Så den neste gangen så blir det ganske sånn, da blir det mye prat da. Og så skal vi se litt utover nå, så skal det bli litt mindre at jeg prater, og så skal vi ha litt mer sånn oppgave. Men neste gang må dere prøve å stålsette det til at det blir en del prat fra min side da. Noen spørsmål? Da er det her igjen da, klokka 9 i morgen.